Are you excited? I'm very excited. Okay. Oh, wanna hug it? Hug her. So, what do you think? Well, I love it. I really, really love it. Wow. Thank you, Farazeh. Man jo spent, for man vet jo ikke hva det som kommer tilbake. Og bare kjenner liksom, ikke bare at det var ok, det var mer enn ok. Det var skikkelig, skikkelig bra. Så da blir det liksom, man har en forventning, om, eller ikke forventning, man vet ikke helt. Så synes jeg hun skitdyktig teknisk da. Det må jeg bare si. Skikkelig, skikkelig dyktig. Da kan du bare stå og se og se på detaljene. Dynker det. Yes, there's something here. I love it. I love our painting.